Da du var ung revmatiker, hvordan var hverdagen din da? Var den preget av at du hadde en revmatisk diagnose? Ja, det var den. Jeg hadde mye problemer med hender og føtter, og det ble rett og slett fysisk umulig for meg å holde et såpestykke, dusjen, flette hår, knytte sko, det var mange ting som var veldig vanskelig. Rent fysisk, ja. Hvordan er hverdagen din? Er den preget at du har en revmatisk diagnose? Hverdagen min er fin. Den er litt preget av at jeg har en revmatisk sykdom, men jeg har hatt det så lenge, og jeg er så vant til å ta hensyn til den når jeg trenger det. Så totalt sett er hverdagen min fin. Hvordan var tilbudet rundt medisiner da du fikk revmatisme? Fikk du tilbudet noe du hadde nytte av? Ja, altså, som de fleste på den tiden, jeg ble diagnostisert i 83, så fikk man plakvenil og gullsprøyter og ting som, kan du si, man hadde funnet ut kanskje kunne virke på en leddgiktpasient. Jeg hadde litt utslett og jeg fikk litt problemer, men ikke noe særlig annet enn det. Så gikk det noen år, og så fikk jeg metotrexat, og den hadde en effekt. Oppdaget jeg når jeg måtte slutte med den på grunn av en forhøyet leververdi, og da slutta jeg med den for en periode, og da var jeg fryktelig, fryktelig syk. På begynnelsen av 90-tallet var det da. Hvordan er tilbudet rundt medisiner? Tilbudet i dag er bedre enn det var da jeg var nydiagnosert, og det blir stadig vekk bedre. Det kommer nye medisiner på markedet. Noen ganger så er det litt utfordrende å finne en medisin som matcher med sin egen kropp. For meg kan det fungere med en medisin, og for en annen kan det fungere med noe annet. Men når man klarer å finne en medisin som virker, så klarer man å holde sykdommen i sjakk. Og det er det man prøver å oppnå da. I dag vet vi at fysisk trening er bra for revmatikere. Hva slags forhold hadde du til trening som ung revmatiker? Altså jeg var personlig veldig aktiv. Jeg var speiderleder, fløy i skogen, gikk på treningsstudio og så videre. Og fikk klar beskjed om at det kunne jeg bare droppe. Fordi tunge ting, løpe, jogge, løfte tunge vekter, det var ikke bra for meg. De skulle drive med leddvern, altså man måtte ta vare på leddene sine, og dermed så måtte man skåne de. Man fikk masse hjelpemidler for å ikke gjøre tingene feil. I det hele tatt så var det mye, mye snakk om det, og det holdt man jo på med faktisk frem til man begynte å få de nye medisinene etter hvert. Jeg var så heldig at jeg kom inn i basseng, i varmtvannsbasseng på Diakonia med sykehus, ettersom jeg ble innlagt der. Og da tok det ikke lang tid før jeg tok utdannelse som instruktør, og har vært instruktør i basseng da frem til omtrent nå. Nå driver jeg veldig mye med styrketrening og sånn i stedet for. Bassengtrening er superviktig for meg, og bassengtrening er jo, ja, jeg bare venter med lengsel og smerte at vi skal komme tilbake igjen til bassengtreningen. Vi vet at fysisk trening er bra for revmatikere. Hva slags forhold til trening har du? Når jeg var nydiagnosert som barn, så spilte jeg håndball. Og det var kjempegøy og en veldig fin aktivitet for meg. Men det ble litt for vanskelig på grunn av sykdommen. Så jeg begynte på treningsstudio når jeg var ungdom. Og når jeg gjorde det, så kunne jeg tilpasse treningen til mine behov og utfordringer. Og det har hatt en stor verdi for hvordan min hverdag er. Så det er viktig med fysisk aktivitet, både for kroppen og for psyken.